Maktfordeling, og da spesielt maktfordeling i Norge. Jeg heter Jan Erik Auen og er samfunnskunnskapslærer. Huset dere ser til venstre her kan si, illustrerer denne maktfordelingen på de tre nivåene. Også du har øverst staten, som er det vi kaller de sentrale myndigheter, altså hvor da Stortinget, regjeringen og statsforvaltningen på en måte styrer det øverste nivå. Og så har man da fylkesnivå, som fra 2024 er da Buskerud, Oslo, Rogaland som eksempler. Og på det nederste nivå så har man da kommunenivå, for eksempel Kongsberg, Eiker, Stavanger, som er kommuner i da respektivt Buskerud og Rogaland. I 2025 så har vi et stortingsvalg, og da er det valg til da hvem som skal styre de kan si, sentrale myndighetene. Det er jo for så vidt da Stortingets mandatfordeling vi stemmer om, og ut fra det så dannes det da en regjering. I 2023 så er det et kommune- og fylkestingsvalg, og da er det da fylkene og kommunene som for så vidt da har et valg, og de ulike politiske partiene som stiller lister, de kjemper da om de plassene for å styre de nivåene. Her ser dere maktfordeling, kan si, sentralt. Og dette her er litt sånn illustrativt ved at det er i realiteten, ifølge grunnloven, da, kongen som skal utnevne en regjering. Altså makten utgår fra konge og regjering, altså den utøvende makt. Men du har også domstolene og Stortinget illustrert. Og det er akkurat denne tredelingen her som på en måte utgjør hovedtyngden da, i det som heter maktfordelingen. Hvis vi ser på staten, så har man da en regjering og et storting og domstolene. Så går vi litt mer spesifikt inn på hva de ulike tingene gjør. Regjeringen den styrer landet, altså der makten ligger. Og regjeringen er altså den som ofte tar initiativ til lover og forslag til statsbudsjett. De har også ansvaret for å på en måte lede landet i utenrikspolitikken, og på så vidt er kan si, eiere av all statlig eiendom og kan si, næringsvirksomhet. På Stortinget så sitter det 169 mandater. De jobber med å vedta lover og oppheve lover og endre lover. Det er de som vedtar statsbudsjettet, og det er de også som kontrollerer da regjeringen, den sittende regjeringen, og for så vidt embetsverket eller statsforvaltningen. Domstolene er da uavhengig av de andre delene av staten. Og vi snakker ofte om domstolpyramiden, som på en måte har det øverste nivået, som da er høyesterett. Og så har man lagmannsretten, og så der de, alle saker kan si, starter, det er i tingretten. Som sagt, regjeringen, Stortinget og domstolene skal da være uavhengige av hverandre. Og det er det som ligger for så vidt i denne maktfordelingen. Det er et forhold mellom regjering og storting, altså som vi kaller parlamentarisme. Og det betyr at den sittende regjeringen må ha tillit i Stortinget. Og Stortinget har da på en måte en kontrollfunksjon overfor for regjeringen. Og det her det kaller vi da maktfordeling. Og i realiteten så er det også en, kan si, en maktbalanse.